Velkommen til Norges Blindeforbunds webinar om glaukom. Jeg heter Terje André Olsen og forbundsleder i Norges Blindeforbund. Når man får en diagnose som har med øynene å gjøre, så er det noen ting man spør seg om. Kan jeg gjøre noe med det? Finnes det hjelpemidler? Er det arvelig? Hvordan utvikler det seg? Eller er det noe annet lurt som jeg trenger å gjøre eller vite om for at jeg skal kunne håndtere det best mulig? Derfor har vi dette seminaret i dag, sånn at du skal få best mulig informasjon om glaukom. Dette er en av aktivitetene vi i Blindeforbundet har i vår offensiv 2025. Vi er veldig glad for at vi kan ha sånne webinarer, og at vi kan gjøre det til tross for den situasjonen vi er i med covid, og at ikke vi kan ha det fysisk. Og så håper jeg at vi får mulighet til å møtes fysisk ved en annen anledning, og at vi treffes igjen under andre omstendigheter. Men til å lede gjennom seminaret i dag, så har jeg den glede å introdusere vår kommunikasjonssjef, Mia Jakobsen. Tusen takk, Terje André. Vi ser fram til å lære mer om glaukom, eller grønn stær som det kalles. Mitt navn er Mia Jakobsen, og jeg er kommunikasjonssjef i Norges Blindeforbund. På programmet i dag har vi Jon Klokk Slettedal, som skal fortelle mer om diagnosen. Vi har Hilde Tuhus Sørli, som er seksjonsleder i Blindeforbundet, og som vil fortelle om aktuelle tilbud for personer med grønn stær. Optikerne Svein Tindlund og Trine Jonsen fra Specsavers skal fortelle hva som skjer hos optikeren. Vi skal også høre fra Rune Bang og Hanne Aamodt, som har hver sin type glaukom. Deretter vil Jone Malmedal fra Adaptor Hjelpemidler fortelle om nyttige hjelpemidler for de som har tilstanden. Og avslutningsvis vil forskningssjef Inga-Britt Kjellevold Haugen fortelle om Blindeforbundets forskningsarbeid. Først ut er da også øyelege Jon Klokk Slettedal. Hei, og tusen takk til Blindeforbundet som arrangerer webinar om grønn stær. Mitt navn er Jon Klokk Slettedal, og jeg arbeider som øyelege ved Blikkøyeklinikk i Oslo. Tidligere har jeg jobbet 20 år ved øyeavdelingen på Oslo universitetssykehus og behandlet personer med grønn stær og operert dem hver uke. Den største gruppen av pasienter hos øyeleger utenfor sykehus er faktisk personer med grønn stær. Og hver dag møter jeg noen med sykdommen. Og disse personene opplever det å ha grønn stær veldig ulikt. Enkelte har ingen problemer. De må bare huske å få tatt øyedråpene hver dag. Andre er engstelige for neste trykkmåling, eller de er engstelige og redde for å bli blinde. Og noen personer har følelse av svært godt syn, men sykdommen har hatt en konsekvens, som for eksempel at de har mistet førerkortet. Andre har nedsatt syn på ett eller begge øyne. Og noen få har røde og irriterte øyne etter mange år med øyedråper og flere operasjoner. Det er sjelden vi møter noen som er helt blinde. Dessuten har vi en del personer som kommer til øyelegen med mistenkt glaukom, eller fordi det er mye grønn stær i slekta, uten at vi kan påvise sykdommen. Går vi en generasjon tilbake, så var grønn stær kjent som den farlige stæren. På
det ene bildet ser vi en mørk hånd som legger seg over øynene på en person som sover. På engelsk kalles sykdommen noen ganger «the silent thief of sight», fordi en person med grønnstær merker så lite plager, men synet sakte forsvinner. Og det synet som blir borte kan man ikke få tilbake. Grønnstær var kjent som en sykdom man kunne bli blind av og som ikke kunne opereres. I gamle dager ble flere blinde uten å vite at de hadde grønnstær, da sykdommen ofte ikke ble oppdaget. I dag er heldigvis situasjonen bedre, men det er fortsatt store utfordringer. Det er en vanlig sykdom, og hele tiden møter vi pasienter som er for sent oppdaget, og personer som får påvirket livskvaliteten, og til og med noen som får stadig dårligere syn til tross for optimal behandling og flere operasjoner. Dette synstapet er så diffust, er med på å gjøre sykdommen litt mystisk. Her er en illustrasjon utarbeidet av to studenter ved Universitetet i Oslo, som skal vise hvordan synstapet ved grønnstær arter seg. Vi ser fire bilder, alle av samme motiv, med en gate med folk, busser og bygninger. På det første bildet er det en liten grå tåke litt ned til høyre, og det skal illustrere det første synstapet ved grønnstær. Det neste bildet har flere tåkete felt i sidesynet, og bildet nummer tre har en stor bueformet tåke og en mindre bueformet tåke oppad. Og det fjerde og siste bildet viser et typisk sluttstadium av grønnstær, med bare en sentral rest i synet, et såkalt tunnelsyn. Dette skarpsynet ofte er bevart ved langtkommet grønnstær, og at personer med alvorlig grønnstær ofte kan lese, samtidig som de mangler både gangsyn og sidesynet, gjør at mange rundt en ikke helt forstår hvor synshemmet den er. Og denne illustrasjonen er et godt forsøk på å illustrere synstapet ved grønnstær, men når man snakker med folk med sykdommen, så kommer det fort frem at synstapet ikke arter seg som en grå tåke. Her har vi et annet forsøk på å vise synstap ved grønnstær. Og denne illustrasjonen er hentet fra Glaukomforeningen sin brosjyre. Vi ser et bilde av himmelen, og med høyre øye ser vi fire fugler, og med venstre øye ser vi de samme fire fuglene. Her er samme bilde av himmelen, sett med øynene til en person som har glaukom med skade på ene øye. Vi ser de fire fuglene med en øye, men med det andre øyet ser man bare to fugler. Og det er ingen grå tåke her, det er bare diffus himmel uten fugler. Og det som er så merkelig med glaukom er at man ser eller merker ingen tåke, og man merker heller ikke at det mangler informasjon i bildet, og hjernen fyller ut det som mangler med blå himmel eller noe annet. Jeg snakket for noen dager siden med en pasient som beskrev dette. Han var veldig glad i å se på fotball på TV, men måtte slutte med det fordi fotballen hele tiden forsvant, og spillere på skjermen forsvant også, og det var vanskelig å se og følge spillet. I tillegg forsvant også TV2-logoen oppe i hjørnet når han så midt på skjermen. Samtidig hadde han egentlig følelse av ganske godt syn. En annen ting som er litt underkommunisert er dårlig kontrastsyn. Og dårlig kontrastsyn kan plage mange.
Å måle kontraster litt vanskelig, og man kan få forskjellige resultater avhengig av dagsform og lys i rommet. Og vi har noen tabler med svarte bokstaver øverst, så mørkegrå, så grå og stadig svakere bokstaver nedover tavla. Og mens en frisk person kan lese nærmest helt til bunnen, så kan de med alvorlig grønn stær ofte bare lese de øverste linjene. Og dette kan arte seg slik at overgangen mellom lys og mørke blir veldig vanskelig. Går man ut i solskinnet, tar det lang tid før man klarer å se noe. Likedan hvis man går inn i et mørkt rom. Og det er også vanskelig å orientere seg i sterkt lys eller når man går på ski. Vi ser at mange har god hjelp av filterbriller som forsterker kontrastene, og dette kan man få via optiker og hjelpemiddelsentralen eller NAV i dag. På fagspråket kalles grønn stær glaukom, og disse to ordene kan brukes om hverandre. Glaukom kommer av ordet glaukos, som betyr blågrønn på gresk. Og grønn stær kommer fra tysk grüne Star, og grå stær kommer fra graue Star, og dette har med verbet starren og stirre på tysk. Og det har ingenting med fuglen stær å gjøre. Og på det øverste bildet ser vi her et øye med et grønnaktig skjær på grunn av høyt trykk over lang tid. På det nederste bildet ser vi en mann med grå stær, og vi ser at linsa i øyet er grå. Og det er mange som lurer på forskjellen på grå stær og grønn stær. Og grå stær, det kalles også katarakt på fagspråket, og det kommer fra gresk kataraktes, som betyr fossefall. Og vi har jo kataraktene i Nilen, som er samme ordet. Og ved langt kommet grå stær blir linsen er altså grå, og det kan se ut som et fossefall i pupillen. Og grå stær er jo kjent som den mindre farlige stæren, fordi man kan operere den bort, og man kan få synet tilbake. Selv om det er to vidt forskjellige sykdommer, kan det av og til hjelpe å fjerne linsa, eller den grå stæren, fordi en stor linse kan klemme drenasjen og gi økt trykk og grønn stær. Glaukom eller grønn stær er definert som en gruppe sykdommer som gir skade av synsnerven og påfølgende synstap. Her har vi et bilde til venstre av en helt normal synsnerve, og vi ser at den har god farge og god fylde. På bildet i midten ser vi en synsnerve som litt blekere og uthult. Og på bildet til høyre ser vi en helt blek og helt uthult synsnerve, slik vi ser ved langt kommet grønn stær. Og her er det nerveceller og nervefibre som forsvinner. Så synsnerven er en av faktorene som må vurderes når vi undersøker for grønn stær. Risikofaktorer for grønn stær er høyt trykk i øyet, grønn stær i slekten, migrene, høyt blodtrykk, overvekt, sukkersyke, hjertesykdom og stor nærsynthet eller langsynthet. Så grønn stær er altså skade av synsnerven. Før i tiden var det litt enklere. Da var grønn stær definert som en sykdom med høyt trykk i øyet. Og den enkle forklaringen er at det høye trykket presset på netthinnen
og synsnerven og skadet disse strukturene. Det normale trykket hos friske personer mellom 10-21 millimeter kvikksølv, og det denne skalaen øyeleger og optikere bruker når trykket måles. Vi ser det at trykket kan variere litt, men vanligvis ligger det cirka på samme nivå hos friske personer i begge øyne, men hos pasienter med grønnstær kan det svinge mye, og det er uheldig for synsnerven. I tillegg har man blitt mer og mer oppmerksom på at det er mange pasienter som utvikler alvorlig grønnstær, selv om trykket er normalt, såkalt normaltrykksglaukom. Det er en sykdom som er spesielt vanskelig å både oppdage og behandle. Et annet poeng er at grønnstær er en gruppe øyesykdommer med forskjellige utsikter. I Norge har 95% en såkalt åpenvinklet type som har et sakte og langtrukket forløp. Cirka 5% har en trangvinkeltype der avløpet er veldig trangt. Og de som har denne litt mer sjeldne typen kan få akutt trykkstigning og smerter. Så hører man om noen som har 50 trykk og sterke smerter, så har de vanligvis denne trangvinkeltypen. I tillegg finnes det en medfødt form for grønnstær, og den er sjelden. Det er cirka 2-3 barn per år i Norge som blir oppdaget. Og de er jo små, det blir oppdaget like etter fødselen, eller også etter noen måneder. Og typiske tegn er tåreflod, lysskyhet og store øyne med etter hvert matt utseende. Og dette er fordi øynene hos små barn er elastiske. Voksne får ikke store øyne. Og til enhver tid så er det cirka 50 barn som er innom i løpet av året, og ofte flere ganger på Ullevål, for medfødt glaukom. I tillegg har man barn med grønnstær av litt andre årsaker som kommer til syne senere. Og nesten alltid må øynene opereres, og de må ofte undersøkes i narkose, og dette er jo en stor påkjenning for hele familien med hyppige avtaler, og mange må reise langt, og de må også følges opp resten av livet. Og her har vi Turi, som er øyelegen som opererer de fleste med medfødt grønnstær i Norge. Det å stille diagnosen grønnstær kan være lett dersom det er høyt trykk, tydelig skade på synsnerven og utfall i synsfeltet. Men det kan også være svært vanskelig dersom trykket er normalt, det er lite tegn til skade, og hvis det er en ung pasient. Man må også utelukke andre årsaker til øyeskade. Ifølge retningslinjene fra både Europa og USA som vi bruker, så må det være påvist skade på synsnerven. Og det kan ofte tar litt tid å påvise, og man må ha flere målinger over tid. Det å få en diagnose kan også være vanskelig, og folk reagerer veldig forskjellig. Noen vet lite om glaukom, og desto mindre man vet, desto mer nervøs blir man ofte, og noen reagerer med panikk. Alder spiller jo også inn. Det kan være gjerne mer alvorlig å få grønnstær i ung alder. Noen har grønnstær i familien og kan snakke med dem. Og så kommer det også an på om man har
har symptomer og merker dårlig syn eller ikke. Det å gi en diagnose til en pasient kan også være vanskelig. Og det mange måter å gi den beskjeden på. Og ofte det tvil i begynnelsen, fordi at alt begynner i det små, og glaukom er en snikende sykdom. Og den gode legen vil jo opplyse grundig om dette og forklare at det trengs tid og flere målinger for å være sikker. Og man må finne ut hva som bekymrer pasienten. Noen er engstelig for å bli blind, og andre er bekymret for førerkortet. Og det å si til folk at de har sannsynligvis et snev av grønn stær om å komme tilbake om 2 år, det fungerer ofte dårlig. Når det gjelder behandling av glaukom, så er det øyedråper som senker trykket i øyet, som nærmest alle pasientene bruker. Vi har også ulike typer laserbehandling, men de kan bare brukes til noen typer glaukom. Og en av de vanligste laserbehandlingene er å skyte opp avløpet slik at drenasjen blir bedre. Det er gjort på få minutter og er helt smertefritt. Når øyedråper og laser ikke er nok, så må man ty til operasjon. Og det er en mer omfattende affære med mye oppfølging. Så litt om forskning. Det skjer stadig nytt innen forskning, og vi vet stadig mer om årsaken til grønn stær. Man ser på genetiske årsaker og hvorfor avløpet drenasjen er dårlig. Og desto mer man vet, desto lettere er det å finne ny behandling. De siste 10 år har man utviklet nye operasjonsmetoder som har vært et stort fremskritt. Man har utviklet små dren og rør som kan plugges inn i øyet og erstatte en større operasjon med en mye mindre og mer skånsom operasjon. Så vi håper at den utviklingen fortsetter. Man prøver også å utvikle nye medisiner. Og i fjor kom det 2 nye medisiner som ble godkjent i USA, og det er de første nye medisinene på over 20 år. Og vi håper de kommer snart til Norge. I tillegg har man prøvd langtidsvirkende medisiner, og her er et eksempel på en ring som legges bak øyelokkene og frigjør medisin over lang tid, men den kan irritere og falle ut. Man har også prøvd en kontaktlinse som frigjør gradvis medisin over lang tid, men det kan irritere øyet, og kontaktlinsen går ofte tom. Noe som er helt nytt og nå blitt godkjent i noen land, er å plugge en medisin inn i øyet, som vi ser på det nederste bildet, og den kan da ligge inne i øyet foran pupillen i mange måneder, og virke, slik at man i stedet for å ta dråper hver dag, kan man få en plugg hver 4. eller 6. måned. I tillegg så prøver man å finne nye medisiner som virker direkte på nerven og ikke på trykket, såkalte neuroprotektive medikamenter som kan beskytte synsnerven mot skade eller til og med reparere synsnerven. Av og til spør folk om cannabis, og cannabis eller marihuana senker øyetrykket, og det har nå blitt lovlig i flere amerikanske delstater og Uruguay, og man har prøvd å lage en øyedråpe av virkestoffet, men man får det ikke helt til. Det virker ikke så øyedråpe, og problemet med marihuana er at det har kort virketid og må i dag røykes 5 til 6 ganger daglig. Men det er altså blitt godkjent
i amerikanske delstater, og folk kan få marihuana på resept fra staten. Men vi venter på at det utvikles en øyedråpe her i Norge. Vi har ikke noe register for pasienter med grønn stær, og vi vet ikke sikkert hvor mange som har hatt det. Men nå har vi gjort en opptelling med data fra reseptregisteret, og vi har kommet til at det i 2018 var over 75 000 som behandles for grønn stær i Norge. I hele befolkningen så behandles 1,4%, altså er over 1 av 100 personer. Og det gjør det til en veldig vanlig sykdom. Og blant personer over 70 år så er det 8% som behandles. Det som er litt interessant er at vi har en variasjon mellom fylkene. Aust-Agder er det fylket med mest grønn stær, mens det er minst i Oppland og i Finnmark. Vi prøver å finne ut hvorfor det er slik. Det kan ha genetiske årsaker, det kan ha med at befolkningen går til øyelege, eller det kan ha med tilbud på øyehelsetjenester å gjøre. Her har vi en kurve som viser hvem som får grønn stær. Og vi ser at det er veldig lite glaukom før 50 års alder. Og så begynner det å øke etter 50 og øke kraftigere etter 60 og 70 år. Risikoen for å få grønn stær i løpet av livet er 9,4% for menn og 10,2% for kvinner, har vi regnet ut. Men forekomsten er egentlig veldig lik, både for menn og kvinner. Grunnen til at det er litt høyere for kvinner er at de lever lenge. Til slutt vil jeg presentere en liten historie som jeg har fått lov til å dele. Det er en mann på 48 år som jobbet som sjåfør av lastebil. Han kom til sykehuset med gradvis dårligere syn siste to år, og siste to månedene hadde det blitt så dårlig at han ikke kunne gjøre jobben sin, så han ble sykmeldt fra transportjobben. Og da han kom til sykehuset ble det oppdaget trykk på 60 millimeter kvikksølv i begge øynene, og synsnerven var helt uthult, og han var blind på ene øye og hadde bare svagt syn på andre øye. Og han fikk jo hastebehandling og hasteoperasjon, men han har svært få fibre igjen i synsnerven på ene øye, og vi tør ikke operere igjen. Og det som er spesielt interessant er at denne mannen på 48 år hadde knapt nok hørt om grønn stær, og han visste ikke hva det var som ga dårlig syn. Og han kom sent til behandling. Nå har han vært i kontakt med Blindeforbundet, og han kommer til gang med hjelpemidler for svaksynte og blinde, og har møtt personer i samme situasjon, og har hatt god hjelp av det. Så jeg vil takke for oppmerksomheten, og jeg tror fremtiden ser lysere ut. Vi har utfordringer. Det er stadig flere med glaukom da folketallet øker og det blir flere eldre. Men vi ser at noen oppdages for sent. Vi ser også at mange oppdages hos optiker der de går for å få nye briller. Vi ser at noen vet lite om glaukom, og det er også en del som ikke forstår at de må ta øyedråpene. Og noen tar jo ikke øyedråpene fordi de føler at synet er godt, og vi trenger også bedre behandlingsalternativer. Men vi er glad vi har Blindeforbundet, og vent ikke for lenge med å ta kontakt. Så takk for oppmerksomheten. Tusen takk til Jon Klokk Slettedal. Hvis man får dårlig syn i voksen alder, kan man få tilbud om synsrehabilitering og kurs av Blindeforbundet. Det vil Hilde Tuhus Sørli fortelle mer om nå. Takk skal du ha, Mia. Jeg heter Hilde Tuhus Sørli.
jobber som seksjonsleder service i Norges Blindeforbund. Norges Blindeforbund, synshemmedes organisasjon, jo både en interessepolitisk organisasjon og en serviceorganisasjon. Det servicetilbudet som jeg skal fortelle litt om nå. Vi driver landets eneste syn- og mestringssenter, og det som felles for de senterne, det at de har et tilrettelagt miljø. De har ansatte som viser omsorg og som følger opp, og på syn- og mestringssenterne våre så kan du møte andre som også ser lite eller ingenting. Senterne våre bidrar til trygghet og gode arenaer for læring og mestring. Hurdal syn- og mestringssenter ligger i Hurdal kommune, 30 minutters bilkjøring fra Gardermoen. Det det største syn- og mestringssenteret som Blindeforbundet har. Solvik syn- og mestringssenter ligger på Askøy utenfor Bergen. Og vi har også et senter i nord som heter Evenes syn- og mestringssenter og som ligger helt nord i Nordland. Vi har også et bo- og mestringssenter på Hønefoss hvor vi har moderne leiligheter hvor folk kan bo. Der det også ansatte som kan bidra med ja, å sørge for helsetjenester og oppfølging av forskjellig art. Og rett i nærheten så det et tilrettelagt arbeidstilbud i regi av Adaptor. Hva handler så synsrehabilitering om? Jo, når man mister synet helt eller delvis så må man lære å mestre livet på nytt. Både praktisk og følelsesmessig. Det handler om å lære kompenserende teknikker for å mestre synstapet. Det kan være å utnytte det restsynet man har. Det kan handle om å ta i bruk hjelpemidler. Og det kan være andre triks som lure og som kan fungere i hverdagen. Man finner rett og slett nye måter å takle tilværelsen på. Og det som mange gir en tilbakemelding om etter å ha deltatt på våre kurs, det at man får selvstendigheten og livskvaliteten tilbake. Vi har bred synskompetanse på alle våre tre syn- og mestringssentre. Vi har synspedagoger, optikere, mobilitetspedagoger, psykolog, spesialpedagoger, sosionom, idrettspedagog, og vi har faglærere med spesialkompetanse innenfor IKT, ADL, som en forkortelse for aktiviteter i hverdagen, kunst- og håndverkslærer, aktivitør, fysioterapeut og ernæringsfysiolog. Og i tillegg til disse fagpersonene, så har vi noe vi kaller for rehabiliteringsassistenter. Og det erfarne, svaksynte og blinde som jobber på våre kurs. De underviser på dagtid og viktige sosiale støttespillere på kveldstid. De bor på senteret mens kurset pågår, og de samarbeider veldig tett med fagpersonalet vårt. De har vært igjennom en opplæringsperiode og har skolering innenfor likepersonsarbeid, og de veldig viktige støttespillere og rollemodeller for våre kursdeltagere. Så har vi da mestringskurs for personer med grønn stær, eller glaukom, og vi har en kursrekke som mange velger å gå. Vi har en kursrekke for personer i yrkesaktiv alder, og vi har en egen kursrekke for personer over 67 år. Det første kurset man gjerne da deltar på et introduksjonskurs, hvor man også har anledning til å ta med seg en nærperson eller pårørende. Det varer fra torsdag til søndag, og kurset også for nærpersonen. Fordi når man blir rammet av et synstap, så påvirker det personen selv, men det påvirker også de rundt. Så det verdt å ha fokus på, og det har vi på introduksjonskurset vårt.
Videre så legger vi opp til at den som har mistet synet helt eller delvis kommer tilbake på et grunnkurs eller kartleggingskurs. Og så har vi da videre påfølgende kurs, hvor man velger mer selv hvilke områder man ønsker å gå inn i og fokusere på, og emner man ønsker kanskje å velge bort. Så det handler om å vise hvilke muligheter som finnes, og så velger man selv hvilke områder man tenker relevant for seg. I tillegg til denne kursrekken så har vi et bredt spekter av noe vi kaller for temakurs. Og da fokuserer man på ett fagområde, jeg skal komme litt tilbake til det, over 5 dager. Vi har mange temakurs IKT, og det handler jo også om at det viktigste hjelpemiddelet for mange som mister synet helt eller delvis, det er nettbrett eller mobiltelefon. Så da handler det om å få kunnskap og verktøy, og ikke minst det å trene på å nyttiggjøre seg både tale eller forstørrelse og kontraster. Vi har egne temakurs innenfor mobilitet og orientering, temakurs livsstil. Det handler om å ta sunne valg. Temakurs kommunikasjon, vi har temakurs for personer med nedsatt syn og hørsel. Vi har temakurs for livsmestring, som handler om det psykologiske aspektet ved det å miste synet helt eller delvis. Det å kanskje bli bedre kjent med seg selv og sine egne reaksjoner for å leve et godt og meningsfullt liv. Vi har også temakurs familie, som egentlig har blitt en hel kursrekke. Det er et landstekkende tilbud på Evenes syn- og mestringssenter. Og her deltar hele familien på kurs og lærer mer om det å ha et medlem i familien med nedsatt syn, dette med å ha fokus på ulike overganger i livet, dette å starte barnehage, fra barnehage til skole, fra skole til utdanning og utdanning til arbeidsliv. Og hva skjer på våre mestringskurs? Jo, vi har strukturert kursene etter noen fagområder. Et av de er syn. Vi fokuserer på at du skal få mer kunnskap om syn generelt, din øyediagnose spesielt, og ditt eget syn. For det jo store variasjoner også innenfor en diagnose. Det tror vi bidrar til at du kan leve et mer selvstendig liv. Vi har også et fagområde som vi kaller for mobilitet og orientering, det å kunne bevege seg trygt fra et sted til et annet. Det handler om ADL, aktiviteter i hverdagen, og det et ganske stort område. Det mange ting man gjør fra man står opp til man legger seg om kvelden, som man kanskje må løse på en litt annen måte, etter at man får en diagnose og kanskje må leve med nedsatt syn videre. Det handler om å lage mat, gjøre innkjøp, stelle hus og hjem og klær. Det handler om å få til forstørrelse, gode kontraster, belysning som riktig for en. Det handler også om det å bruke taktilsansen, følesansen, det å merke ting som sikrer at du bruker riktig krydder på den maten du skal lage, blant annet. Taktil trening og punktskrift, det dreier seg om å være mer bevisst på de andre sansene som du kan nyttiggjøre deg i hverdagen. Mange som mister synet helt eller delvis slutter også med hobbyer. Kanskje man har vært glad i å strikke eller andre aktiviteter som det fullt mulig å gjøre, men som du kanskje må gjøre på en litt annen måte. Sist, men ikke minst, så handler det også om livsmestring. Det følelsesmessige aspektet ved det å miste synet helt eller delvis, eller det å få en diagnose. Man kan bli usikker på fremtiden. Man kan bli oppgitt og skuffet over seg selv,
eller har veldig sånn stort fokus på alt det som blitt vanskelig og utfordrende. Og her handler det jo også om å bearbeide det følelsesmessige aspektet som viktig i en helhetlig synsrehabiliteringsprosess. Vi fokuserer på information om rettigheter man har. Vi har ulike foredrag, blant annet om øye og øyesykdommer, mer kunnskap om grønnstær, blant annet kosthold og ernæring, Norsk lyd- og blindeskriftsbibliotek og brannsikring, brannvern, for å nevne noen. Så har vi også valgt å vektlegge arbeid i kursene for personer i yrkesaktiv alder, naturlig nok. Det viktig. Og i etterkant av et kurs så utarbeides en rapport som vi sender dersom kursdeltakeren ønsker det til hjemkommunen, som sikrer oppfølging på hjemsted og som også sier noe om hva vi kommer til å følge opp videre. Vi driver et ganske så unikt likepersonsarbeid. Rehabiliteringsassistenter som man treffer på kurs på syn- og mestringssenterne våre, de har jeg nevnt og sagt litt om. Vi har også noe vi kaller for rehabiliteringskontakter. Det erfarne, svaksynte og blinde som kan komme hjem på et hjemmebesøk for de som ønsker det. Vi har også unge rehabiliteringskontakter. Det handler jo om å kunne snakke med de som har gått en vei før. Og klart, når man mister synet eller får en diagnose, så skal man gå sin vei og finne sin vei videre i livet. Men det kan være veldig nyttig å snakke med noen som har vært i samme situasjon. Vi har mentorer som likepersoner knyttet til arbeid. Det svaksynte og blinde som i ordinært arbeid, og hvor det fungerer bra, som kan bidra med både motivasjon og framtidstro og håp for at en som nylig har mistet synet virkelig har en plass i arbeidslivet å gjøre. Vi har en førhundskole. Der jobber det dyktige førhundtrenere som trener hunder til å bli førhunder, og som bistår personer som ønsker å ta i bruk førhund som et hjelpemiddel, og det bidrar til økt selvstendighet for veldig mange. Og det ikke sånn at har du et bra skarpsyn, så kan du også ha nytte av en førhund, hvis du for eksempel har synsfeltutfall, så kan førhund være et veldig nyttig hjelpemiddel. Vi har også en barn- og ungdomsavdeling som arrangerer utrolig mange flotte aktivitetsopphold for barn og unge. Og hvordan skal du komme i kontakt med oss da? Hvis du ønsker mer informasjon om kurs for eksempel, så har vi rehabiliteringskontorer i Oslo, Bergen, Trondheim og Evenes. Og vi kan bidra med individuell hjelp og veiledning. Vi kan sørge for at du får vite mer om hvilke rettigheter og muligheter som finnes etter du har mistet synet. Vi kan formidle kontakt med en likeperson. Vi kan bistå i ulike søknadsprosesser. Og vi kan hjelpe deg for å få kontakt med ulike deler av det offentlige hjelpeapparatet. Vi bidrar med juridisk hjelp, og vi motiverer til et helhetlig rehabiliteringsløp og kan informere om ulike kurs og sammen med deg finne et kurs som kan passe. Hvem kan så henvise og hvem kan få plass på våre rehabiliteringskurs? Jo, det vi trenger, det øyelegeopplysninger, enten fra en optiker eller fra en øyelege. Det en rett man har gjennom lov om folketrygd, og det landsdekkende kurs på våre syn- og mestringssentre. Det delfinansiert av lov om folketrygd, og det gratis for deg som ønsker å delta, og du behøver ikke å være medlem av Norges Blindeforbund for å få en plass. Det vi trenger som sagt øyelegeopplysninger, sånn at vi kan se om du kvalifiserer. Og har du rett på synstekniske hjelpemidler, så har du også rett til å kunne delta på kurs.
Vi tar imot henvendelser fra personer selv, fra pårørende, fra det offentlige hjelpeapparatet, om det kommunen, spesialisthelsetjenesten eller hjelpemiddelsentralen. Det eneste vi trenger, det et navn og et telefonnummer, så kan vi ta kontakt. Når samtykke innhentet, så snakker vi gjerne med personer videre. Så det verdt å understreke at vi en organisasjon for både svaksynte og blinde. 8 av 10 av våre deltagere har et restsyn, eller blir definert som svaksynte. Det viktig å møte andre. Det det mange som gir tilbakemelding om. Man snakker gjerne om en tid før eller etter et synstap. Mange føler seg veldig alene etter å ha fått en synsdiagnose. Og da kan det hjelpe å snakke med andre. Både likepersoner og andre kursdeltagere. Og så det mye humor på våre kurs. Det skal være læringsrikt. Det skal også være hyggelig å være på kurs hos oss. Og vi har et fokus på hele mennesket. For mange så det en bratt og kronglete vei til rehabilitering. Mange får vite om tilbudet etter mange år med nedsatt syn. Derfor tenker jeg at slike webinarer som i dag bidrar til å øke kunnskapen om både diagnose, om forskning og også om hvilke tilbud som finnes for at man kan leve livet videre. Man kan leve et godt og fullverdig liv med nedsatt syn, men da trenger man kanskje hjelp til å mestre hverdagen igjen. En undersøkelse Blindeforbundet gjorde for noen år tilbake fant ut at det i gjennomsnitt gikk 5 år fra man fikk en diagnose til man deltok på et rehabiliteringskurs. Og da har jeg en oppfordring til deg som jobber i helsevesenet om viktigheten av å informere om det tilbudet som finnes, sånn at den enkelte kan ta valget om å delta på kurs eller ikke. Mange opplever og uttrykker at de så gjerne skulle ha takket ja til tilbudet langt tidligere. Takk for meg. Tusen takk til Hilde. Noe kanskje ikke alle vet at optikerne kan oppdage glaukom. Dette vil optikerne Trine Jonsen og Svein Tindlund fortelle mer om nå. Hei dere, jeg heter Trine Jonsen. Jeg optiker i Specsavers. Jeg har lyst til å begynne med å takke Norges Blindeforbund for å invitere oss inn til dette seminaret om glaukom. Glaukom en snikende skummel sykdom, så nye tall viser at nesten 75 000 nordmenn behandles for den sykdommen. Det vi også vet at 50% av tilfellene ikke oppdaget ennå. Og når vi vet at det her en potensielt blindende sykdom, så det utrolig viktig at vi setter fokus på det. Det som skummelt med grønn stær jo at den kommer så snikende. Den mest vanlige formen for grønn stær, den helt uten smerte, så du kjenner det ikke selv. Og så kommer den ofte på ett øye til å begynne med, så det rett og slett umulig å oppdage den selv. Men mindre man sjekker synet sitt jevnlig, og det det vi har fått lov til å demonstrere for dere i dag. Det vi skal gjøre å snakke om litt hva en optiker gjør for å oppdage grønn stær. Og vi skal demonstrere litt for dere. Og vi som skal gjøre det, det jo min gode kollega Svein Tindlund, og meg selv Trine Jonsen, og vi begge optikere og jobber i Specsavers. Ja. Men Svein, du har jo stor fartstid innenfor optikk, og jobber som optiker lenge. Hva det du gjør for å danne deg et grunnlag for å mistenke grønn stær? Først vi gjør å snakke om familiehistorie og prøve å kartlegge om det noe arvelighet. For grønn stær har en viss arvelighet på, så vi vil ha greie på om det grønn stær hos mor eller far. Ikke onkler og tante det langt ut, men det det første slektsleddet som viktig. Ja. I tillegg til familie, så har jeg en liten mistanke om det noe med alder inne i bildet her også? Ja, og selvfølgelig alder. Det jo helt rett igjen. Vi begynner å lete aktivt etter det, fra 40 år og opp, og da leter vi på alle.
Men jo høyere alder det jo større risken, og man over 70 år, så øker risken ganske betydelig. Mm. Men hvis du da har en familiehistorikk, og du begynner å bli over 40, da, vil du gjøre noe annerledes med de du mistanker grønns der på, enn du vil gjøre med andre pasienter? Vi gjør de samme testene, men når vi hører at det noe I familien, så nok radaren litt ekstra på. Men alle testene gjøres som standard I en synsundersøkelse nå, det gjør det. Ja. Så hva den første testen du vil gjøre etter å ha stilt masse spørsmål? Det å måle trykket, og trykket var jo lenge den eneste indikatoren vi hadde for grønns der. Altså, grønns der gir høyt trykk etter hvert, men det kan ta lang tid før trykket høyt. Og det blir også forskjell på høyre og venstre øye, så det å måle trykket viktig. Men det ikke noen sikkerhet at selv om man har lavt trykk, så har man ikke grønns der, så vi må ha mer enn det også. Ok. Så hva gjør du da? Etter å måle trykket og trykket, det den der luft. Puff inn I øyet som ja, man kan like eller ikke like. Fort går det I hvert fall. Ja, da, det gjort på 2-3 sekunder. Men 2-3 sånne luftpuff mot øyet, så har vi de verdiene. Ja. Og hva vil det være neste du ser på da? Da det å se inn I øyet. Og det gjør man både med bilder, men også ser manuelt. Og de fleste tar jo nå et fundusbilde med på enhver synsundersøkelse. Og da ser vi der hvor den optiske nerven går inn I øyet. Og det akkurat der endringene skjer, som vi kan mistenker grønns der og henviser eventuelt for det. Ja, og jeg tenker at vi demonstrerer ved å vise på et bilde etterpå, ikke sant? Ja, og vi skal se på det. Ja. Ok, men det noe mer, ikke sant? Det vet jeg. Det en maskin til. Det to maskiner til. Ja. Man har to forskjellige kameraer. Den ene, det mest moderne kameraet, heter OCT og et 3D-kamera, som gjør at vi kan se nesten ned på cellenivå og se svært tidligere endringer. Og det vil gjøre at mange flere blir oppdaget tidlig. Ja. Og så har vi synsfelt, hvor vi sjekker da hvor lysfølsom eller altså lysfølsomheten I sidesynet hos kundene og pasientene. Og det forteller om det blitt skade eller ei. Mm. Egentlig så ønsker man å finne grønns der før det blitt skade. Mm. Men den med synsfeltet, målingen, den hører med som en del av diagnosepakka den også. Ja, så litt som å sjekke om nervene funker som de skal. Ja, helt slett. Mm. Ok, så da spør du om en del spørsmål. Du måler trykk, du tar noen bilder, og du måler synsfelt. Ja. Og hvis du har mistanke, fortsatt har mistanke, eller hvis du virkelig har mistanke nå, hva gjør du da? Da henviser vi til øyelege, sånn at vi får det vurdert av noen med medisinsk bakgrunn. Mm. Men det på tide at vi skal demonstrere litt, eller? Det vi. Ja. Vi lovte jo at vi skulle demonstrere litt for dere. Nå vi inne på et rom vi kaller forundersøkelsesrommet. Her ser vi noen maskiner. Den første maskinen her, den en autorefraktor. Den gir optikeren en sånn cirka brillestyrke. Den tar en del andre målinger også, og blant annet øyetrykket, som var dette luftpuffet vi snakket om I sted. Den større maskinen her, det jo de kameraene som vi snakket om, fundus og OCT. Så lovte jo å demonstrere, så du får forklare hvordan vi gjør det her da. Det skal vi. Så det den kombinerte kamera her sånn, så det viktig selvfølgelig å holde rent og pent. Uavhengig. Og så det rett og slett at du plasserer det med haka her sånn. Så skal du ta det litt høyere opp for deg. Og så tar du panna godt inntil. Og så ser du et grønt lys her inne. Og det som fint med nye maskiner at de ofte måler helt automatisk. Så hvis jeg nå hadde satt I gang en måling, så ville det tatt ca. 30 sekunder. Hvordan maskinen går først på det ene øyet, du ser noe lysglimt, og så går det til andre øyet, det samme med lysglimt igjen, og så undersøkelsen ferdig. Du, det lysglimtet, det veldig sterkt, eller skvett eller noe? Det har blitt veldig mye bedre de siste årene. Det ikke sånn voldsomt, det ikke noe plagsom undersøkelse det her sånn. Den lett og enkel å gå gjennom. Ja, det ikke begge. Du skal yte heller. Du skal bare sitte I ro og se på lyset, og så ordner maskinen nesten. Ja, så bra. Da skal vi gå videre til å se på en annen maskin. Det denne synsfeltmåleren. Så la oss gå da. Ja. Ja. Ok, da vi inne på rom nummer 2. Her denne synsfeltsmaskinen. Den tar vi jo på indikasjon. Og hva skjer her? Ja, det som du sier, den tar vi når vi aktivt leter etter grønns der. Vi har kanskje fått en liten mistanke, da tar vi den her I tillegg. Og det foregår med at man har hodet inn her, skal vise etterpå. Og så ser da kunden eller pasienten rett på et lys. Og så skal du da legge merke til lysblink som kommer I sidesynet, mens man da trykker på en knapp hver gang man ser det.
Så den testen her avhengig av din respons. Prosessen tar noen minutter, krever litt konsentrasjon, men vi gjør den da ikke I hver eneste synsundersøkelse, men ved behov. Skal jeg vise deg hvordan du sitter? Ja, takk. Og vi sjekker da ett og ett øye av gangen. Skal vi sprite av den her da skikkelig. Så det å sette seg godt til rette her sånn. Når panna godt inntil igjen. Ja. Og så tar du den her I handa. Den ja. Ja. Så I starten så vil det typisk være noen sånne test lysglimt for å se om du har rett og slett forstått testen. Mm. Sånn at du føler deg trygg på hva du skal gjøre. Mm. Og så tar testen da noen minutter til sammen. Ja, og så trykker jeg her. Trykker hver gang du ser et lysblink. Greit. Og samtidig så kan vi da også følge med på hennes øye samtidig. Det ser jeg da her sånn på skjermen min, sånn at vi kan trekke kvaliteten underveis. Og hvis hun for eksempel trykker på et tidspunkt som ulogisk, så får vi en varsel på det. Og da kan vi be deg for eksempel å passe på, se forover, ikke bevege hodet, og følge med sånn at kvaliteten på testen blir så god som mulig. Mm. Bra, så det da synsfeltmåleren. La oss gå videre innover til selve synsprøverommet. Det gjør vi. Ja, da vi inne på synsprøverommet. Det kan jo være litt forskjellig form og fasong på dem, men instrumentene ofte de samme. Så her var det mye, Svein. Ja, det blir fint. Kan vi ikke begynne med den her? Yep. Hva det? Det den som, når vi måler hvilken styrke du skal ha, så det den som du får foran ansiktet, så ser du gjennom den, som jeg kan styre her sånn og vise deg forskjellige glass, og så kommer vi frem til hva som skal til for å få det til å se skarpt. Ja. Det viktig for grønn stær? Nei, det faktisk ikke det. Styrken, brillestyrken og hvor skarpt man ser, det har veldig lite relevans til grønn stær. Ja, men hvis jeg vil ha nye briller, så kan jeg få gjort det samtidig? Ja, det jo en del av en synsundersøkelse, særlig I starten, og så går man over på øyehelsebiten og ofte mot slutten av undersøkelsen. Ja. Det her da? Ja, mikroskopet som vi plasserer personene oppi her, hvor jeg kan se på øyet ditt under høy forstørrelse. Og det da litt annet lys, og litt sånn ubehag, kanskje et minutts tid, men det da for å få et visuelt innblikk I hvordan det ser ut. Ja. I tillegg til at vi da har bilder av øyet. Ja. Det noe med å se det I ekte farger og live også. Ja, for det jo sånn at bildene du ser på, de 2D. De flate, mens øyet jo I 3D. Ja. Og det får du sett gjennom det mikroskopet. Ja. Mm. Se dybde og sånn. Ja. Ja, det hører med. Mm. Og på skjermen der, det jo veldig spennende. Ja, her har vi fundusbildene som vi snakket om I sted. Og her ser du et normalt øye. Og den lyse flekken her, det her den optiske nerven kommer fra hjernen og inn på baksiden av øyet. Den store gule? Den store gule, som I virkeligheten ca. 1,5 millimeter. Og de røde her jo da blodårer, arterier og vener som brer seg utover. Og da kan vi se på hvordan de ser ut. Nå ikke det så mye relevans til grønn stær. Men det som viktig med grønn stær hvordan det området ser ut. Og særlig det ekstra lille lyset inne her I forhold til hvor stort den hele rundingen her Så det del vurderinger man gjør da når man ser på sånn bilde. Her sånn ser man en litt mørkere flekk, og det her skarpsynet sitter. Så når du ser på meg nå, så det de cellene som på akkurat det lille området her sånn, som du bruker. Ja. Hvis jeg har grønn stær og ikke har fått medisiner I tide, ja. Hvor de nervene som dør da? Mm. Kan du ikke vise oss det? De kommer da ut gjennom den optiske nerven her, sammen med blodårene, og så brer de seg utover. Og det de nervene som rett og slett dør da, etter hvert, og klarer ikke å få signalene inn til hjernen sånn at man kan se godt. Mm. Bra. Det noe mer du gjør her inne vi trenger å forklare, eller vi... I forhold til grønn stær så vel det meste sagt. Vi kan jo også vurdere en annen type bilde her, sånn. Det OCT-bildene, så vi kan jo ta en kikk på de også. Ja, det vil jeg gjerne se. I sted så fortalte du at det var en ny type maskin, OCT, som kunne oppdage grønn stær og andre sykdommer tidligere. Ja. Ja, det var noe cellenivå 3D. Riktig. Her har vi det. Og
Det bildet her sånn viser da netthinna som bare noen mikrometer tjukk, og det en detaljgrad som den begynner å nærme seg ned på cellnivå. Og da tar man mange, mange sånne slittbilder, og så setter man sammen til 3D-modeller, som vi ser under her sånn. Så det fint og flott, men noe av det beste med det her at det kommer tall på bildene. Altså det kommer statistikk, og det kommer sammenligning med hva som normalt I befolkningen, og man kan se utvikling på personnivå, på en helt annen måte enn det vi kan visuelt eller med fundusbilder. Så det her på en måte fremtiden for tidlig oppdagelse for grenser, det ikke tvil om. Nei. Bra. Da har vi prøvd å demonstrere for dere hvordan, hva som skjer hos en optiker, enten du har grønn stær eller ikke. Jeg tror vår oppfordring til alle at pass på øyehelsa deres. Det øyesykdommer I familien, så sørg for å sjekke deg jevnlig. Generelt så oppfordrer vi til å ta en undersøkelse med jevne mellomrom, gjerne hvert annet år. Så tusen takk for oss, og tusen takk for Blindeforbundet for dette bra webinaret. Tusen takk. Tusen takk til Trine Jonsen og Svein Tindlund. Nå skal vi høre fra to personer med helt forskjellige historier om glaukom. Vi skulle egentlig hatt de her hos oss for en panelsamtale, men på grunn av smittesituasjonen skal de fortelle om sine erfaringer på trygg avstand. Vær så god, Rune Bang og Hanne Aamodt. Hei, jeg heter Rune Bang. Jeg 52 år gammel og kommer fra Oslo. For snart 2 år siden så måtte jeg til optiker for å fornye brillene mine. Jeg nærsynt og hadde da en periode litt problemer med skarpsynet. Og det her å lese på lang anførselstegn, normal avstand. Timos optiker ble bestilt. Jeg møtte opp... Og hos denne optikeren så hadde de også scanning av øyet, som også inngikk I en del av undersøkelsen. Det var under denne undersøkelsen med scanning at de fant ut at det var noen nervetråder på høyre øye som lå I klem. Samtidig med dette så var det også da påvist et trykk på begge øynene på 20. Det optiker gjorde da, foruten at jeg fikk de her nye briller da, mot nærsynthet, det at optiker også fikk bestilt time hos øyelege. Da jeg fikk endelig time da hos øyelege, så hadde jo ikke trykket gått ned, og hos øyelegen ble det da også foretatt flere andre undersøkelser. Og det viste seg da at det var jo riktig. Trykket var jo på 20, men det som var, det var jo også at hinnene på øyet var også tynne, slik at 20 var veldig, veldig høyt for min del da, med tanke på de tynne hinnene I øyet. Så det resulterte I at jeg da fikk... utskrevet øyedropper. Type sånn. Som inntas hver kveld. Og I forbindelse med det så har jeg fått inn et spørsmål her. Hei Rune. Hvordan det å bruke øyedropper? Jo, altså det fungerer... Veldig greit, en liten flaske, og det jo kun en dråpe som skal I hvert øye. Men jeg, til å begynne med, så var jeg jo rimelig amatør. Slik at normalt en slik liten flaske skal jo holde en måned. Jeg tror min varte 14 dager. Det gikk litt på dette her med å klare å treffe øyet. Sånn at det var en del dråper som seilet av sted. Jeg traff ikke øyet helt der, altså. Men øvelse gjør mester. Så det
Det her en kjekk liten sak som har hjulpet ene og alene på trykket på øyet. Som også har vist at fra et trykk på 20 så gikk jeg ned til 15. Og nå i morgen skal jeg på ny kontroll hos øyelege. Da har det gått 3 måneder. Og den jeg veldig spent på. For jeg håper jo at trykket har vært og stabilt. Det som alt oppi dette her, det at jeg har hatt kjempeflaks. Hadde jeg ikke gått til optiker, så det ikke sikkert at jeg hadde oppdaget at jeg hadde høyt trykk og glaukom i det hele tatt. For ikke var det noe i familien. Jeg hadde merket kanskje litt at jeg var litt lysømfintlig, litt med tanke på ettermiddagssol og sånt, at det ble veldig skarpt. Sånn at det har absolutt hjulpet med å bruke øyedropper. Og jeg har vært heldig, for dette ble bare oppdaget tilfeldig. Så min oppfordring til alle mine jevnaldrende, altså vi som midt i livet, gå til optiker og ta en undersøkelse, i hvert fall en gang i året, før det blir alt for sent. Vi har råd til å gå til frisør, vi gjør jo det, vi går til tannlege hvert år, men synet liksom noe som blir glemt. Så jeg vil absolutt anbefale å alle som på min alder, å gjøre dette. Det en rimelig forsikring i forhold til hva resultatet kan bli. Så har vi fått inn jeg har fått inn noen andre spørsmål der også. Hva slags behandling har du fått? Ja, jeg har fått behandling øyedropper. Og kun det. Mot lysømfintlighet så bruker jeg caps. Ja, solbriller hvis en gang iblant, men caps primært på grunn av at jeg også har brillene på. Og det som at hvis du lurer på et eller annet med glaukom eller andre sykdommer, så gå inn på blindeforbundet.no. Så jeg hadde tenkt på slutten her at jeg kunne vise dere hvor det begynte for meg. Det var akkurat her vi gikk, min sønn og jeg, for 2 år siden. Min sønn sier, jøss, pappa, visste ikke at posthuset var der. Å, hvordan ser du det, da? Ja, ler sønnen min. Ser ikke du, pappa? Nei, pappa så ikke det. Da fant pappa ut at han kanskje var greit at han gikk til optiker og skaffet seg noen nye briller på grunn av nærsynthet. Så det var begynnelsen på en historie. Hei, jeg heter Hanne, jeg 41 år, og jeg en av få som født med sykdommen grønn stær. Det ble ikke oppdaget før jeg var 1,5 år. Foreldrene mine skjønte at det var noe galt med øya da jeg ble født, fordi jeg hadde en del symptomer med grå hinne på øya og var etter hvert ganske utilpass og gråt mye, spiste dårlig. Hadde symptomer på lyskjehet da, at jeg likte meg best i mørket. Men på grunn av at de legene foreldrene mine gikk til ikke skjønte eller visste nok om hva det kunne være, så tok det lang tid før rett lege sendte meg til rett sted. Så det håper jeg har blitt bedre nå med allmennkunnskapen, at nyfødte barn med klassiske symptomer på høyt trykk i øyet blir henvist til øyeavdeling med en gang. Her et bilde av meg og pappa. Det tatt da jeg ble lagt inn første gang på Rikshospitalet og kom i gang med behandlingen av den medfødte glaukomen som jeg har.
Da følte det flere operationer for å prøve å senke trykket I øyet, og også å starte på øyedråper daglig. Det noe som alle grønnstærpasienter bruker resten av livet, og for meg det en vane som må pusse tennene, så det gjorde veldig fint. Jeg hadde en del operationer de to første årene før trykket stabiliserte seg, og da landet jeg vel på en funksjon med å bruke kun ett øye, for det høyre øyet det hadde fått såpass stor skade på synsnerven at det valgte hjernen min å blokkere litt ut. På det venstre øyet så jeg som barn relativt godt med briller, så jeg vel tilnærmet hadde et skarpsyn på tilnærmet 60%, men sånn som mange glaukompasienter, veldig nærsynt og synsfeltutfall. Jeg skal vise dere et bilde av meg med mine første briller. Veldig stolt. Måtte knyttes bak nakken. Ja, I oppveksten så tenker jeg at jeg klarte meg veldig bra. Jeg hang stort sett med de andre. Hadde tilrettelegging på skole med skråpult for å avlaste rygg og nakke. Og det ble bedre lyssetting I miljøet og markering av trappetrinn og sånne ting. Og jeg tror ikke jeg tenkte så mye over egentlig... synstappet mitt, fordi det var det jeg var vant til. Det sånn jeg alltid hadde sett. Men jeg la merke til at alle andre syntes det var veldig interessant å prate om. Da. Jeg fant et bilde fra barnehagen som illustrerer ganske godt min verden. Nå kan dere se at alle barna ser så fint I kamera, og så det ei frøken der med mørke briller. Som piller på negla sine, for det det hun oppfatter I hennes verden. Det jo noen negler man kan drive med. Jeg har sikkert ikke merket at vi skal bli tatt bilder en gang. Ja. Jeg tror og skjønt som voksen at man som synshemmet rå til å nesten feike seg gjennom verden. At det derfor kan være vanskelig for andre å... og forstå at man faktisk har en funksjonsnedsettelse. Og det så mange eksempler på det, men bare en ting som jeg husker fra barndommen at jeg alltid når vi skulle ha som friidrettsdag og sånne sportslige ting som ofte veldig krevende, for man klarer ikke å catche det som alle andre gjør, så våkna jeg med feber. Jeg klarte å skape feber I kroppen min selv for å klare å komme meg unna det. Hvis jeg skal si litt mer om hvordan min sykdom har utviklet seg gjennom livet, så holdt det seg stabilt frem til jeg var rundt 5 år. Da hadde jeg en runde med flere operasjoner for å få trykket under kontroll igjen. Og så holdt det seg relativt bra til midten av 20-årene en gang. Da ble det mye trøbbel. Da trengte jeg en ny hornhinne på det gode øyet, så jeg har transplantert det. Og jeg operert for gråstær og hadde også en akutt netthinneavløsning I den perioden, og mange operasjoner for forhøyet trykk, da, hvor man la inn ventiler. Og da, etter det, så har jeg nok fått vesentlig dårligere syn og også litt sånn sakte men sikkert føler jeg med alderen så nå har jeg vel rundt det varierer mellom 25% og 35% skarpsyn på det jeg ser på og så det ja, veldig dårlig mørkesyn og trenger gode kontraster og riktig belysning og sånne ting og trenger å ha ting veldig nærme da, for å se det greit nok. Jeg bruker jo dråper. Jeg går til kontroll hos øyelege cirka hvert halve år for å følge med på at ting stabilt.
Og så vil jeg bare vise frem et bilde fra barneavdelingen på Rikshospitalet. For det er fra lekerommet på Tante Molla, som jeg husker veldig godt. Og hun passet så godt på oss, og det var veldig gøy hver gang jeg skulle inn dit. Det var veldig ofte i oppveksten. Og det har nok vært med på å forme meg til å bli, ikke være noe redd for helsevesenet. Jeg utdannet meg også til sykepleier. For 4 år siden så klarte ikke jeg å fortsette lenger i jobben min som sykepleier. Og det var nok fordi at jeg har kompensert og gjort som alle andre hele livet og ble til slutt utslitt av det. Og har egentlig brukt 2 år etter det å prøve å mase på riktig hjelp. Og der har det manglet informasjon og kunnskap, både fra fastlege og øyelege dessverre. Så først i fjor så ble jeg tipset fra en ny venninne som medlem i Blindeforbundet, og også fra en ny veileder i et tiltak jeg begynte med da, et arbeidsforberedende tiltak gjennom NAV, om muligheten for synsrehabilitering da, i Blindeforbundet. Så da begynte jeg på en kursrekke der i fjor høst, og det var som å komme hjem. Jeg har vel aldri tenkt at det er noe jeg trenger, men har virkelig skjønt at det gjør jeg. Og det er noe jeg kjenner at jeg tror at veldig mange der ute kunne hatt bruk for. Blindeforbundet har masse forskjellige kurs, men akkurat den synsrehabiliteringen, den har hjulpet meg til å komme videre i min prosess, til å begynne å forstå bedre hvem jeg er, og hvordan min synshemming er, og hvordan jeg bør best leve med den videre. Og er til veldig god hjelp nå som jeg har et mål om å prøve å med tilrettelegging klare å mestre en eller annen jobb uten at jeg faller ned igjen i den gjørma som jeg mener jeg var for noen år siden. Jeg har også veldig lyst til å si at mange tenker jo at Blindeforbundet er for blinde. Det har jeg selv tenkt, men det er det jo absolutt ikke. Jeg er vel ganske normal, bare at jeg er svaksynt. Og det er veldig godt å møte et fellesskap hvor man kjenner at her er jo folk akkurat sånn som jeg er. For man kan jo ofte også føle seg litt alene ute i verden, hvor man kompenserer for det ene og det andre hele tiden. Så vil jeg si tusen takk for at jeg får lov til å komme på det her webinaret og fortelle min historie. Jeg håper du har lært noen ting av det. Vi ses! Tusen takk til Rune Bang og Hanne Aamodt for at dere delte deres historier. Nå skal Jone Malmedal fra Blindeforbundets hjelpemiddelbutikk Adaptor vise noen gode hjelpemidler for personer som har grønn stær. Hei, jeg heter Jone Malmedal. Jeg kommer fra Adaptor Hjelpemidler, som er Norges Blindeforbund sin hjelpemiddelbutikk her i Sporveisgata. Jeg skal snakke litt om hjelpemidler, og da kanskje spesielt hjelpemidler som kan være fine for dem som har grønn stær. Og skal demonstrere litt og se litt på et utvalg der da. På bordet her nå foran meg så står det noen produkter her. På siden her så har jeg tatt med filterbriller. Filterbriller kan være til god hjelp, både for folk som har grønn stær, og som også da kan være lysømfintlige. Spesielt for å skape kontrast, og for å stenge ute spesielle frekvenser av lyset, så finnes det en rekke type filterbriller som vi har da. Øverst oppe, her oppe, så er det gule glass. Og så finnes det også grå, her er grønn,
Og her oransje da, litt etter som hva brukeren foretrekker, om det skal være litt endring i lysfargen, eller om det skal dempe mer, og masse sånne individuelle ting også. Så der er det en stor fordel å prøve ut filterbriller når man er på jakt etter filterbriller. En annen ting er at det er også filterbriller som kan sitte utenpå vanlige briller, så der er det også et utvalg. Samtidig som det er tradisjonelle briller som sitter innpå da, på en måte som en solbrille. Da. Så filterbriller kan være en god ting. Veldig viktig som sagt å prøve ut. Så det er en ting som vi har ganske mye av hos oss da. Jeg skal raskt gå videre til lys. Snakke litt grann om belysning. Vi har en egen lysavdeling hos oss, der det sitter en som heter Evelyn Rodriguez, som er spesialist på lys. Hun gjør alt fra små prosjekter til store prosjekter i hjemmet, og tilrettelegger belysninger i hjemmet hos brukere. Og det jeg skal vise sånn raskt frem her er to ulike lamper som kan dekke et mindre behov da, et sånt mindre behov som brukere kan ha hvis de skal flytte litt rundt på lampe eller sånne ting da. Her er en bolampe som heter Dafine, som er veldig, veldig anvendelig, har et veldig godt lys, har en lysfarge på 3200 Kelvin, så lyset er ganske gult, men ikke sånn veldig gult. Jeg skal slå den på, så vi kan lyse ned på bordplaten for å se lyset på den. Av- og påbryteren er bak på foten av lampa. Sånn, der kommer lampa på. Veldig behagelig og fint lys. Jeg legger armen min på bordplata og belyser opp fingrene mine nå. Veldig, veldig behagelig og komfortabelt lys. Det er veldig jevnt og veldig lite flimring og sånt i lyset. Da. Så det er bemerkelsesverdig behagelig lys på den lampa her. Da. Den kan dimmes ned. Når du slår den på første gang, så kommer den til 100%. Kan dimmes ned til 50% hvis disse skal være så sterkt, og så er det av da. Lyshodet kan vris 360 grader rundt. Veldig god lengde og veldig sånn anvendelig for å justere lys opp og ned eller nærmere og sånne ting. Det er også veldig mange som bruker inne på kjøkkenet. Den kan stå over komfyren mens man driver og lager mat. Den tåler sprut, og den er ganske røff og tåler en del behandling sånn sett. Så er veldig, veldig anvendelig og veldig godt og veldig sterkt lys da. Så den kan løse en del utfordringer med tanke på belysning, sånn, spesielt på kjøkken eller skrivebord, eller hvis man skal lese eller se på noe, eller gjøre håndarbeid, eller sånne ting da. Jeg fortsetter litt raskt på en annen lampe som jeg holder i hånda nå. Den kan slå sammen. Det er en reiselampe. Den er på størrelse med en, ja, hva skal jeg si, en mobiltelefon. Kan slå sammen og åpnes opp når den skal i bruk. Den er oppladbar, så den lades på samme måte som en mobiltelefon. Og er da tenkt bruk når man er på reise, for eksempel hvis man er på restaurant og trenger ekstra lys ned på tallerken eller for å lese menyen, eller om man skulle ha lys for å se på noe eller lese noe når man er på reise. Den tar veldig liten plass, går opp i veska eller opp i lomma eller baggen eller sekken, er oppladbar, den lyser i 6 timer før den må lades på nytt. Og den kan dimmes. Vi skal ta den ned på bordet og slå den på. Nå har jeg slått den på, og så kan den dimmes i 5 steg. Samtidig som den kan endre Kelvin, altså farge på lyset. Det er 3 ulike Kelvin-varianter. Det er et varmt lys, og så er det et nøytralt lys, og så er det et kaldt lys, et blåere
vitere lys for dem som foretrekker det da. Så veldig hendig lampe kan slå sammen, endre Kelvin, og man kan dimme og ha med seg på reise, rett og slett. Skal gå litt videre igjen her til en annen ting som har med kontrast å gjøre, og størrelse for så vidt. Og det er tastatur til PC, eller iPhone, eller iPad, eller Mac-maskin, eller hva det skulle være. Her har vi en modell, det her er et PC-tastatur, som har sort skrift på hvite taster, veldig store, tydelige bokstaver, og veldig, veldig god kontrast. Vi har veldig mange forskjellige tastatur, både små og store, med og uten kabel, altså ting som går på blåtann eller ting som går på USB. Og her er en variant da, som er sorte tegn på hvit bunn. Jeg har tatt med også en liten et Bluetooth-tastatur. Dette er til Mac eller iPad eller iPhone. Som er da sorte bokstaver på gule taster. Og vi har mange flere enn disse her. Dette her er to eksempler. Slik at man kan da skreddersy det som man synes er best, om det er svart bunn, eller hvit bunn, eller gul bunn, og så videre. Da. Så der er ganske mye forskjellig. Vi skal se litt grann på et termometer. Det her er et inne-ute termometer, samtidig som det er et steketermometer, da, med tale, med norsk tale. Termometeret ser sånn ut, en svart boks med to knapper, en rød og en hvit knapp. Den utefølgeren som er trådløs, som skal henge ute, den ser sånn ut. For å få da den til å snakke, så er det å trykke enten på rød eller hvit knapp. Vi prøver det. Inndørstemperaturen er 22,2 grader. Så det er den hvite knappen er inndørstemperaturen, den røde er utendørstemperaturen. Så veldig enkel i bruk, og ikke noe mer hokus pokus enn som så. Her er en volumknapp på siden, så man kan justere volumen på den. Det vi har hatt en del spørsmål om opp gjennom tida, er steketermometer, altså et talende steketermometer. Da. Det har det her termometeret, det følger med en sånn metallledning med en sånn metallpinne som skal inn i kjøttet når man skal steke det. Den ledningen den kobles til apparatet. Ledningen skal jo ut gjennom døra, og da er det den røde knappen som fungerer. Hvis jeg trykker på den nå, temperaturen er 23 grader. Så sier det da hva som den måler da, hvis den er inne i stekeovnen da. Så veldig enkelt og greit termometer, fine funksjoner, veldig enkelt å lære seg. Så det har vi hatt veldig gode tilbakemeldinger på. Da har vi juksa litt her. Vi har ryddet bordet og fått frem en lesemaskin, som jeg skal si litt om nå. En lesemaskin er jo en maskin som kan ta bilde av tekst og behandle den teksten og så lese opp den teksten høyt. Så det er det denne maskinen gjør. Den maskinen her, den heter Read Easy Evolve. Er produsert av et engelsk firma som heter VisionAid. Det er et firma som er spesialister på lesemaskiner, og er ledende i hele verden på å lage gode lesemaskiner. De er fenomenale til det. Det som er spesielt med den lesemaskinen her, er at det er den eneste lesemaskinen som kan ta A3-størrelse. Så den kan ta en hel avisside, ta bilder av den, så analyserer han teksten, og så leser han opp hele avissiden. Så vi skal gjøre det. Betjeningsknappene sitter oppe på toppen av maskinen. Alle er taktile, ulikt taktile, og de har ulik kontrastfarge. Teksten som man skal ta bilder av, legger man under maskinen på denne måten i landskapsmodus. Den grønne knappen som sitter ytterst her, det er ta bildeknappen. Vi skal trykke på den nå og høre på hva maskinen gjør. Tar bilde.
37 familier fra Moria kommer til Norge. Flyktninger. 7 syriske familier kommer til Norge. Så raskt gikk det. Nå tok han bildet hele siden, analyserte teksten og begynte å lese opp. Så det går veldig, veldig fort. Det som skjer nå er at det blir så enkelt å betjene nærmest som en gammel kassettspiller. Man kan spole, gå fra punktum til punktum, sette på start og pause, og så kan man justere hastigheten på lyden. Vi skal sette i gang talen en gang til. Norge. Det skjer onsdag, melder avisa VG. De bodde i leiren Moria. Den brente ned de 7 familier. Det kommer flere. Der så spolte jeg fremover fra punktum til neste punktum. Man hopper en setning frem. Vi kan regulere hastigheten på talen. Raskere. Saktere. Og selvfølgelig regulere volumen. Der er også uttak for hodetelefon, slik at man kan bruke hodetelefon. Og veldig, veldig enkel og utrolig nøyaktig og grei maskin. Da. Lesemaskiner er veldig, veldig anvendelige. De tilgjengeliggjør veldig mye på veldig kort tid. I stedet for at noen skal ta frem et forstørrelseglass og begynne å lese bokstav, lese sakte, hva er det her dokument, eller hva er det her for noe, så gjør lesemaskinen den jobben veldig raskt. Du kan finne ut hva er det her. Hvis du går i postkassen og henter inn post når du lurer på hva det er for noe, så kan du raskt ha et bilde og få vite hva det er, eller eventuelt lese hele dokumentet eller magasinet, eller hva det skulle være. Da. Så Read Easy Evolve, veldig, veldig bra hjelpemiddel som leser opp trykk tekst. Og det var det jeg hadde å vise frem i dag. Veldig hyggelig å kunne være med på dette webinaret, og jeg håper at det var til nytte for så mange som mulig, egentlig. Tusen takk til Jone Malmedal fra Adaptor. Blindeforbundet støtter mange former for forskning relatert til øyehelse og synshemming. I 2020 fikk vi vår egen forskningssjef på plass. Nå skal Inga-Britt Kjellevold Haugen fortelle om vår forskningssatsing og om hva som har blitt gjort på glaukomområdet. Tusen takk, Mia. Jeg har lyst til å dele noen bilder med dere. Nå har vi hørt øyelegen fortelle om spennende grønn stær-forskning. Og jeg skal fortelle om Blindeforbundet og vårt forskningsarbeid og vår satsing på forskning og utviklingsprosjekt. Det har man gjort i mange år, men det er nok riktig å si at aldri har satsingen vært så stor sånn som det den er nå. Blindeforbundet har som mål å arbeide for at så få som mulig skal risikere å miste synet. Og får man synsutfordringer, ja, så er målet at man skal kunne leve så selvstendig og verdig liv som mulig. Og for å oppnå dette, ja, da spiller også forskning en viktig rolle. Forskningen den blir stadig mer avansert, og vi får stadig mer kunnskap. Og da er det så positivt å se at brukermedvirkning også får en stadig større rolle i forskningen. Man har sett at det er viktig at de som kjenner det på kroppen, problemstillingen på kroppen, også blir representert i forskningsarbeidet. Og ved å gjøre det så får man tilgang på verdifull førstehånds erfaring og informasjon og kunnskap inn i prosjektet. Og man er også tryggere på at tema og prosjektet har en relevans og nytteverdi for målgruppen. Man kan inkludere brukermedvirkning i stort sett de fleste deler av et forskningsprosjekt, enten det gjelder planlegging, eller gjennomføring eller formidling av forskningsresultater. Og det kan være brukermedvirkning i forbindelse med dialog, altså utveksling av informasjon. Men det kan også være et direkte forskningssamarbeid hvis den faglige bakgrunnen åpner for det. Med brukermedvirkningen så har Blindeforbundet fått et stadig tettere samarbeid med ulike helseaktører, forskningsinstanser, akademiske institusjoner og andre organisasjoner. Vi deltar i felles prosjekter som blir finansiert blant annet fra Stiftelsen DAM, Norges forskningsråd og store helseforetakene i Norge.
Blindeforbundet har også et eget forskningsfond, hvor man deler ut økonomisk støtte til forskningsprosjekter og utviklingsprosjekter. Og her inngår også brukermedvirkning I de fleste prosjektene. Og det forskningsfondet det ble etablert allerede 1985, og med årene så har man kunnet dele ut stadig mer økonomisk støtte. Og det blir gjerne gitt til prosjekter som ikke blir finansiert like lett fra andre finansieringsplattformer, men som så viktig at man kan må få gjennomført både med tanke på syn og øyehelse og kartlegging for eksempel. Og grunnen til at vi har anledning til å gi en slik økonomisk støtte, ja det takket være gavmilde givere. Vi har faste givere som gir støtte til forskning hver eneste måned. Vi har små for store og små gaver som øremerket forskning, og vi får også testamentariske gaver som kan brukes I forskningsarbeidet. Prosjektene som får støtte, de favner bredt I tema, og de har også ulikt omfang, og dette fordi at vi ønsker å ivareta så mange behov som mulig, og så mange områder som mulig, som viktig for synshemmede, men som også viktig for forståelsen av synsfunksjoner og øyehelse generelt. Mange av prosjektene har fokus på dette med øyehelse eller synsfunksjonen. Noen prosjekter de jobber med å se på forekomsten av ulike tilstander og sykdom og lage statistiske oppsett på det. Andre har fokus på å finne metoder som kan bidra til forebygging, altså hva man kan gjøre for å forebygge at øyesykdommer skal gi synstap, eller for at de skal utvikle seg. Og enkelte prosjekter har stor fokus på å finne bedre og systemer, måter å diagnostisere på som gjør at man kan fange opp endringene tidligere. Her kommer kunstig intelligens inn. Og også så det prosjekter som har med effektive behandlingsformer å gjøre. Man ønsker å finne nye og mer effektive former, og det samme gjelder også for synsrehabilitering. Men I tillegg til det så det også viktige prosjekter som formidler innenfor velferdsteknologi. Det også et veldig viktig område, hvor man finner tekniske løsninger og utvikler det I forhold til for eksempel trygghet og sikkerhet. Og det kan være utvikling av hjelpemidler som kan bidra til å kompensere for tap av funksjon, synsfunksjon og andre muligheter. Og det kan også være teknologisk utvikling for å bedre den evnen og muligheten til sosial kontakt og deltakelse I samfunnet. I tillegg så det mer en rekke samfunnsforskningsprosjekt og levekårsundersøkelser som har fått støtte, som både kan bidra med å synliggjøre hvordan det å leve med de ulike tilstandene og de ulike utfordringene man har, men også hvordan det henger sammen generelt sett I det øvrige samfunnet. Forskningsfondet har også gitt støtte til innkjøp av ulike instrumenter, og I noen ganger så har dette vært instrumenter som skal brukes til medisinske undersøkelser og behandling, hvor man ikke har tilgang til dette, eller kunne få muligheten til å finansiere det gjennom andre kilder. Og hvis dere som ser på kan se bildet til høyre her, så ser dere et spaltelampemikroskop, og det dere nok kjent med og kan kjenne igjen, for det et instrument som ofte blir benyttet I forbindelse med grønn stær, og når dette blir undersøkt av optiker eller øyelege. Og vi har også gitt støtte, vi har fått formidlet støtte til forskningsinstrumenter når det har vært behov for det, for å gjennomføre prosjekter. Nå har jeg litt begrenset med tid, men jeg har likevel lyst til å presentere tre prosjekter som har fått støtte gjennom forskningsfondet. Det første prosjektet det handler om synstap og psykisk helse. Og når vi sier synstap, så kan det være enten knyttet til diabetes, eller grønn stær, eller grå stær, eller andre tilstander eller sykdommer, og hvordan det påvirker den psykiske helsen. Dette et stort prosjekt og omfattende prosjekt, og det også et viktig prosjekt som blitt utført I regi av Nasjonalt kunnskapssenter om vold og traumatisk stress. Og her har man blant annet funnet at det hele 2-3 ganger høyere forekomst av depressive lidelser blant de synshemmede enn blant befolkningen for øvrig. Og man har også funnet at hele 14% I aldersgruppen under 50 år lider av alvorlig depresjon.
Det svært høye tall hvis man sammenligner med den øvrige befolkningen, hvor tallene mellom 4 og 8%. Så det dette prosjektet har vist at det et økt behov for psykisk helsehjelp ved synshemming. Og det har også vist at det behov for et spesialisert tilbud hvor man har kompetanse på hvilke utfordringer synstap kan medføre, også på det psykiske området. Prosjektet det trigget et voldsomt interessepolitisk arbeid hvor Norges blindeforbund i sammen med Nasjonal behandlingstjeneste for hørsel og psykisk helse har prøvd å jobbe for å overbevise myndighetene for at man skal få tilrettelagt en slik ordning også for synshemmede, slik som hørselshemmede har. Og det har man klart å få til. Det nå godkjent, og man har nå fått etablert en ordning som vil være fulletablert i løpet av 2021, hvor man opprettes da et spesialisert helsevern for synshemmede. Og det en kjempeviktig seier som blant annet da kommer som et resultat av dette forskningsprosjektet. Det andre studiet jeg har lyst til å snakke om dreier seg om en stor gruppe glaukompasienter. De som har såkalt pseudo-eksfoliasjons glaukom. Nå skal jeg bytte side der. Sånn. Og dette en glaukomtilstand som kan ha et ganske aggressivt forløp, og det derfor behov for å forstå alle mekanismene som ligger bak. Prosjektet ikke fullført enda, og det utføres ved Oslo Universitetssykehus. Man ser at det har en sammenheng med utvikling av et grått belegg på vevstrukturer inne i fremre del av øyet. Man vet også at ca. 30% av disse som får dette gråaktige belegget også utvikler glaukom. Og siden dette en så stor gruppe og forløpet kan være alvorlig og aggressivt, så det viktig at man gjør forskning på nettopp dette. Og det det dette prosjektet ønsker å gjøre, å kartlegge hva mekanismen slik at man bedre kan forstå hvordan man skal forebygge og behandle tilstanden. Og prosjektet ønsker å belyse i hvilken grad gener og miljøfaktorer og hvordan de påvirker hverandre når det gjelder å produsere dette grålige belegget. Og så ønsker man også å belyse og finne ut av hvorfor det enkelte, altså bare enkelte av disse som har dette belegget som utvikler glaukom og ikke alle de andre. Dette et laboratorieprosjekt, og det et kostbart laboratorieprosjekt hvor man utfører epigenetiske analyser og eksperimenter. Og dette prosjektet har fått støtte til driftskostnader for nettopp å kunne gjøre dette viktige arbeidet. Det siste studiet, og ikke mindre viktig studie, handler om medfødt grønn stær, medfødt glaukom. Det vises til at dette et prosjekt som ikke ferdig enda det heller, og utføres også ved Oslo Universitetssykehus. Og det vises til at man gjerne bruker tradisjonelle og ganske enkle operative metoder når man skal behandle denne sykdommen. Oslo Universitetssykehus derimot har benyttet et avansert og spesielt operasjonsteknikk når man har gått inn og skulle behandle disse barnene. Og det har vært en teknikk som heter sirkulær trabekulotomi. Det har man gjort i hele 20 år, hvilket som gir en unik mulighet til å studere langtidseffekt og komplikasjoner opp mot 20 år etter operasjonen. Og når disse resultatene publiseres, så vil det være den første i verden som gir data som går så langt tilbake i tid, og som kan vurdere en så lang langtidseffekt. Det gir også en unik mulighet til å kartlegge hva som har fungert og ikke har fungert, slik at man kan optimalisere behandlingsmetoden for medfødt glaukom. Og hvis det har en god effekt, og den bedre enn den tradisjonelle, enklere metoden, ja, så vil den også kunne revolusjonere og endre måten man behandler glaukom, medfødt glaukom på verdensbasis. Og jeg vil da avslutte og takke for meg ved å vise dere, naturlig å vise et bilde av glad og fornøyde Emilian, som har et normalt syn, og det har han takket være nettopp en slik operasjon som ble gjort på ham når han var baby. Tusen takk for oppmerksomheten. Takk til Inga-Britt, og takk til alle som har bidratt her i dag. Vi håper at dette har vært et lærerikt webinar å høre på og se på.
Hvis det noen som ønsker mer information om glaukom, eller om kurs og andre tilbud, kan dere gå inn på blindeforbundet.no. Dere kan også ta kontakt med oss på telefon 23 21 50 00, og dette telefonnummeret også oppe litt utover ettermiddagen i dag. Det også mulig å abonnere på nyhetsbrev om glaukom. Dere kan finne lenken til påmeldingsskjema på Facebook-arrangementet i arrangementbeskrivelsen, og dere kan også finne det på Blindeforbundets nettsider under nyhetsbrev. Takk for at du var med, og takk for meg.